sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me, love lifted me. Love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Lord, my heart to him I give, ever to him I cling. In his blessed presence live, ever his praises sing. Love so mighty and so true merits my soul's best song. Faithful, loving service to him belongs. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Love, love lifted me. Love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Love vi er altså på plassen her på HV-leir, og her har vi teltmøtene. Og det som er litt gøy da, det er at det er god stemning over hele leiren. Så nå er jeg foran en campingvogn, som jeg tenkte, nå skal vi høre her. Hei, Roger. Jeg vet at du heter Roger. Det stemmer. Hvordan er det å være her? Du, ordet fantastisk er vel kanskje å ta litt svagt i, men det er helt utrolig. Det er fantastisk herlig å være her. Mm. Men du har ei på fanget her. Hva heter hun? Det er min lille datter på Alicia, og hun elsker å være på camping. Er det gøy? Så bra da. Og helt innerst her så har vi en type. Han heter Kim. Kan du trives her? Ja, veldig bra. Det er veldig bra, sier han. Ja, men det er flott. Så har du en hilsen til folk som sitter hjemme og kanskje trenger å høre noe fra Jesus. Ja, jeg sier at avsett neste år HV og kom hit og vær med og ta del av den fantastiske vekkelsesluften som blir servert her. Det er et inspirasjon for enkeltmennesker og for menigheter over hele Europa. Oh yes. Amen. Ja, men det er godt. Det er god inspirasjon. Det har vært nydelige møter her, og vi kjenner at det er Gud på ferde. Så det er en liten oppfordring, samme som Roger sier. Uke 29 neste år, så er du hjertelig velkommen. Jeg har valgt å følge ham. Alle nåde ga meg livet. Og det har jeg i Guds land. Fylt av lovsang er mitt hjerte. Gjennom sykdom, sorg og smerte, han har lovet være hos meg. Til han tar meg hjem til seg.
hjertelig takk. Nå kommer jeg å bryte inn egentlig sangen her, men kan jeg få høre hvilken menneske jeg har her? Hva heter du? Jeg heter Turid Torstveit. Og du fra? Jeg kommer i grunnen fra Bykle, men jeg bor på Evje. Ja. Ja, og du Jeg heter Signe Judith Kvålen, og jeg bor i Eiken. Ja, og hvorfor sitter dere her og synger og spiller? Og det heter hun der, og han der, mannen min, de var naboer når de var små, og så kjente vi hverandre, og så treffte vi hverandre her. Ja. Og så spurte hun om ikke jeg kunne ta med bare gitaren og synge, og vi to har aldri sunget i hovedet før. Nei. Så det bare for å kose dere, sitter her og spiller. Ja, det hørtes veldig bra ut, men hva det vi synger og spiller da? Vi synger jo litt, det Åge Samuelsen sin, men heller synger vi mange andre sanger også. Ja. Det om Jesus. Det om Jesus, det akkurat det. Hva navnet ditt? Toril Verdal. Ja. Jeg født i Eiken og bor i Konsmo. Ja, så du synes dette her greit å komme sammen? Ja, jeg synes det. Veldig fint. Hvordan stemningen ellers her på HV-leien nå denne uka? Jeg synes det koselig. Veldig koselig. Også litt godt med bare to møter, sånn som Bjørn sa i dag. Mm. For det at når vi var i Seljord, så var det tre, og da blir vi veldig trøtte av å sitte på tre møter. Ja. Så jeg synes det veldig koselig, sånn som det her. Ha litt sommerferie og nyte livet samtidig. Ja, så kan vi gå sammen hvis vi ser noen venner og sånn. Jeg synes det er veldig greit å kvile middag også. Ja. Jeg er ikke unge lenger. Nei, det bra. Jeg gleder meg til det når jeg skal begynne å kvile middag. Ja, men det bra. Tusen takk så lenge. Vi må bare ha navnet på herremannen her også. Det Sigurd Kvåle. Og du også sitter her og koser deg. Det gjør jeg ikke. Ja, så bra. Ok, da hører vi mens vi forsvinner her, så får vi litt til. All min synd, han har utslettet. Jeg Nå starter å synge sangen på nummer 110. I går i dag til evig tid med samme Jesus her. I går i dag til evig Amen.
nummer 66. Min Jesus lever, derfor vil jeg leve. Min Jesus lever. Utstyr og mat, og så lå kjølen der nede ødelagt etter hovedsenden som har vært her. Så de har byttet den kjølen og aggregat og sånne ting og holdt på der. Så derfor det en sånn tillegg I systemet når det gjelder maten. Så jeg vet ikke om det var frokost der, men der blir det frokostbuffet for deg som liksom har lyst til å ha litt sånt.
Og det også, nå skal jeg snakke med han, men han har i hvert fall lagt opp til både lunsj og skal vi se, det han som driver det her, men jeg tror det blir både frokost, middag og på kvelden, ja, kvelden blir her inne, så det blir sånn middagsbuffet der. Jeg tror disse klokkeslettene skal vi komme litt tilbake til. Jeg så det sto kanskje ikke her. Men jeg skal ta en prat med Kjellide, og så vite helt nøyaktig hvordan. Jeg tror egentlig det klokka tre vil jeg snakke om at det skulle begynne en sånn buffet her nede. Og da blir det buffet, altså. Ordentlig. Om det skulle ikke bli dropp og sånne ting, så er det litt snabbt eller annet i sommeren. Men du vil ikke se på meg! Men i hvert fall, så sånn er det. Og barnemøtene, det er en feil, så er det kommet til programmet at det står hver dag, men de begynner ikke før på søndag. Nei, unnskyld, på søndag. Søndag, da begynner, i morgen altså, så begynner barnemøtene. Ellers så er det jo sånn at nå er jo ikke Yvonne akkurat her i dag til å si det, som han har sagt så mye i fjor, at toalettet, det finner du der oppe, det rød sanitærbygget oversett her, der er det masse toaletter. Der er det dusj for dere som ønsker å dusje. Hvis du bor i telt og sånn, skal du bare benytte det. Og det er også rett over her, så disponerer vi. Der er det toaletter og dusj. Ja, litt dusj og toaletter, og så var det rett over veien her sånn. Så da er det liksom sånn. Og ellers, så er det noe du lurer på, så ta kontakt med oss. Jeg håper at bookingen går greit. Jeg har ikke oversikten på dette, men vi er liksom, ruller litt i gang. Og du må ha overvære med oss. Jeg er et ferskt stemme, mens det er noe som er vi veldig glad for tilbakemeldinger og ting som skal gjøres bedre og sånn. Så du har lov å klage, og du har lov å lise. Men bare ta på deg styrke enn før du lise på det. Da er det klok, så går det til kona mi og ikke deg. Nei, vi ønsker bare å gjøre dette så bra som mulig, og vi ønsker virkelig at vi skal trives og ha det godt og kjenne at det er litt sånn, men vi er ferske på det her, og det har vokst utrolig fort da. Så i år så har vi faktisk kjøpt inn 500 ekstra skoler, for vi vet at det kommer til å reise litt på her utover i uka. Hvertfall etter signalene våre, så som nå, så er det faktisk 500 skoler ute her, og så dette er veldig, veldig sånn vekstsvært å ta det da. Vi er mange, vi er få, men det går bra i Jesu navn. Jeg synes disse sangerne som skal stå på, de må få en ekstra varm klapp for de måtte se på det. Når alt dette praktiske her er på plass, overheden kommer oss opp, det er faktisk sånn at datamaskiner og sånt som vi har brukt, har vært utsatt også, du vet, jeg liker andre, for vi fikk jo sånn full vannlekkasje i huset her rundt nyttår, og det viser seg liksom i kjølvannet av det, så forbruset det totalskala. Det var jo liksom hele huset, det var ikke bare litt, vi var på ferie, og så kom vi hjem, så kunne det sønnevis lue i andre etasje, liksom. Så det var liksom på det planet der. Men det var så mye av datastyr og ting som har faktisk blitt vått og viser seg, så det er enda dårlig sånn for sitt. Så vi driver og bytter ut litt her etter hvert som det kommer nå. Det står jo litt på lager der, det er ting som vi bruker litt her. Så bare vet du litt om det. Derfor er prosjektet å skjuse gang i går kveld. Og litt sånn, men vi bytter ut på fort og gærlig. Og for å fortsette med det, så må vi jo da bare ta på en ekstra projekt. Så det er liksom litt sånn ting. Men herlig, det blir filming, hvis du lurer på hva det er for noe. Filmingen her, det er Danmark. Det er et team fra Danmark som sender på TV i Danmark, som er og filmer de møtene. Og de er litt sånn diskret på plass her, og så det kommer til å gå ut på diverse danske TV-kanaler og sånne ting som det. Så da vet du litt om det. Visjon Norge er ikke her i år. De sliter litt med økonomiske problemer i forhold til å dekke stemmer og sånne ting, og må prioritere litt annerledes i år. Så det er derfor ser vi til de, så da kommer de fra Danmark, vet du. Når de der har de nok av penger, så det går på den der. Så det er jo en gang sånn, og ellers så tror jeg det at vi tar ting ut av uka. Jeg håper du trives, og at du får en fin, herlig Jesus.
viser det du ikke sammen. Jeg er jo bare å anbefale, hvis du skal se Tromøya, så er det bare 100 meter etter, kom deg gjennom trebeltene her, og ta en titt litt ned igjennom, så går det stiger og sånn, så du kan gå bortover. Her er det rullesteinsområdet, det virkelig verdt å få med seg. Går du den veien, så kommer du mer ned i sånn volleyballbane og litt sånne ting. Men på utsiden av Tromøya er det veldig, veldig vakkert. Og så kan du gå litt opp sånn, så er det turstiger som går rundt hele Tromøya og sånn. Hvis du går opp liksom der, så kommer du inn på noen turstiger, du finner det liksom opp igjen og sånn. Husånd kommer ned til en strand hvor du greier litt om det her. Det verdt å utforske øya. Sånn, da var det nok sånne praktiske ting. Og så har vi en veldig viktig ting. Vi har en broder iblant oss som skal få kjenne husord, han heter Inge Rødstad. Kan du reise opp og stå på stolen og si her er det hans, han er Inge. Vi skal få alle predikanter å si hello fans, han er Inge. Det er så skikkelig bakom det. Kjenner liksom religiøsen bare, det bruker ferdig når du sier sånn. Men ok, det en herlig broder, vi er nødt til å, han jo virkelig en sånn korsgårdsevangelist. Han reiser i Pakistan, og jeg håper å si Afghanistan, det har han kanskje ikke helt satt med seg inn der enda, men det ikke like før. For han inne i farlige områder, og India, ja i Afrika, han litt rundt omkring, korsgård. Og sier at det kommer til å skje akkurat det samme her hjemme, sier han. Det er bare at hvorfor det er så mye under og tegn, det har jeg begynt meg fast i. Det er liksom hvorfor det er klart det virker som det er litt enklere menn, sier han. At det, når du har et korsgård, og det er flere tusenvis av mennesker, og du blir for syke, så er det klart det skjer mye, for det er så mange mennesker. Men når vi er på et møte i Norge, liksom, det er kanskje 100 stykker, så skjer det litt lite, det er jo bare 100 stykker der. Så det liksom, det litt i den gata, det noe av dem, og det noe av hva vi sitter med. Men det klakker det masse tusen av folk, og du spør hvem som er rektor. Det blir delbredet at de skal rektere opp hånda, så er de jo kanskje litt raskere avtrekker, men også gi en respons på det. Og så er det forløsning i møtene, så vi gleder oss, for du har tro på at det er akkurat det samme skjer i Norge som der nede. Velkommen er du, og vi gleder oss til å høre hva Gud har lagt på hjertet ditt. Jeg har sett en snorre som er kommet.